Hei, jeg heter Beate Alstad. Jeg kommer hit for å snakke med dere i dag om hvordan snakke med klienter om seksualitet, og jeg veldig takknemlig for å komme. Jeg må kanskje si litt om meg selv først. Jeg er utdannet spesialist i klinisk seksologi, men før jeg var det, så begynte jeg faktisk psykiatrien for 32 år siden som spesialist i sykepleie. Og når jeg begynte i psykiatrien, så jeg jo det at når en sliter, altså så sliter også pare, partner, familien, barna, og så tok jeg familieterapiutdanning. Og når jeg jobbet med det en stund, så jeg jo at det var ingen som snakket om seksualitet heller. Og på grunn av det så tok jeg da Universitetet i Agder, seksologiutdanningen der for mange år siden. Og i dag så jobber jeg som seksolog ved sykehuset Telemark ved DPS Notodden i 100% stilling, som den første seksologen i Norge faktisk ved DPS i 100% stilling. Og det vil si at jeg har pasienter fra hele Norge. Helse- og omsorgsdepartementet hadde en strategiplan fra 2017 til 2022, og den heter for Snakk om det. Og det var fordi at vi skulle snakke om seksualiteten. For vi snakket så lite om seksualiteten. Og så må vi ikke tro at det var vi helsepersonell som stod for denne planen. Og nei, det var pasient- og brukerorganisasjoner som sa det. Hei, vi trenger hjelp til å snakke om seksualitet. Vi føler at det ikke er på plass. Vi føler at vi blir ikke helt, vi blir ikke sett. Vi får ikke tatt tak i det som er vanskelig. Så det var faktisk de som stod bak den strategiplanen. Selvfølgelig så må vi jo ta og snakke litt om hva seksualitet er. Og Verdensorganisasjonen for seksuell helse sier så fint. Alle har rett til nytelsesfylte, tilfredsstillende og trygge seksuelle opplevelser. Og tenk på det i den gruppa som jeg tenkte vi skal snakke litt om i dag, da, som har rusutfordringer eller psykiske utfordringer. Hvor vanskelig det kan være å ha akkurat nytelsesfulle, tilfredsstillende og ikke minst trygge seksuelle opplevelser. Og så er det jo ikke sånn at seksualitet er bare samleie og orgasme. For det, folk tror jo at seksualitet er så lite. Det er jo alt. Det er jo måten du går på, måten du snakker på, måten du tenker på, måten du føler på, måten du flørter på, måten du får deg kjærest på. Det er din kjønnsidentitet, det er din seksuelle identitet, det er tenningsmønstret ditt, det er fantasiene dine. Altså det er jo hele deg, seksualitet er jo så stort. Og det er det som gjør det også så vakkert, men også så komplisert. Så seksualitet er en integrert del av et menneskes personlighet. Altså, det kan ikke skilles fra andre sider av livet, og altså, som jeg sa, ikke samme som evnen til orgasme eller det å ha samleie. Når folk kommer til meg for å få hjelp til en seksualitet som har blitt vanskelig, så er det ofte at intimiteten har blitt et problem først. Det at for eksempel hvis du er et par, da, det å leie, ligge skjev eller borte og kysse litt og ta på. For den som har minst lyst, da, den er redd for at den nærheten eller intimiteten skal føre til samleie som trekker seg ofte under intimiteten. Så når folk kommer for hjelp i forhold til seksualitet, så har intimitet vært borte over ganske lang tid først. Og intimitet er veldig viktig for paret. Eller for kjæreste, altså det er viktig for alle former for samliv det, men altså det var også en stor undersøkelse i Birmingham som sa faktisk at ikke-seksuelle berøringer, som å sitte tett i sofaen og klemme og kysse og styrke parforholdet, og mer fysisk kontakt et par har i hverdagen, mer fornøyd var den faktisk med forholdet sitt. Hudsult, det har du kanskje ikke hørt før. Hudsult er et begrep som kom under pandemien. Hudsult, altså folk savnet så fælt å bli holdt omkring og gi en klem eller bli tatt på. Og husk på hudkontakt, det bekrefter jo samhørighet og forsterker jo det gode mellom mennesker. Jeg har også snakket med personer som har både rus og psykiske utfordringer, som sier det at
de savner veldig den nærkontakten med hud og bli tatt på og bli befølt. Men de tør ikke ta initiativet til det. Og kanskje hvis de tar initiativet til det, så blir det til noe mer som ikke de klarer å takle, men da blir de også med på det, fordi at det ønsker og det å ha nær noen og beføle noen, eller kjenne på noen, så sterkt. Og så ikke seksualitet noe som plutselig dukker opp i puberteten. Seksualitet til stede faktisk fra før vi født. Og så har vi med oss seksualiteten til vi går i graven. Det så stor del av vårt identitet. Og det utvikles og kommer til uttrykk i varierende grad gjennom hele livet. Så seksualitet utrolig viktig. Seksuell helse like viktig som fysisk og psykisk helse. Og det noe vi ikke tenker på og ikke vil snakke om. Da håper vi skal få dere til å forstå litt mer av gjennom det her foredraget. William Shakespeare, han levde fra 1564 til 1616. Og han var god til mangt, og han kom her med denne setningen. Alkohol øker lysten, men reduserer evnen. Så det ikke bare noe som vi tenker liksom i forhold til rusmidler og seksualitet. Det noe som har vært hele tiden. Alle rusmidler og dopingmidler virker på belønningssenteret i hjernen. Det samme gjør sex. Sex frigjør faktisk like mye lykkehormonet dopamin som det amfetamin gjør. Mange som jeg snakker med av rusmisbrukere sier til meg, men Beate, rusen blir jo så mye bedre når vi bruker liksom sex, hvis vi bedre når vi bruker rus eller dopingmidler. Ja, men det gjelder bare i starten. For etter hvert, når mer rusmidler du bruker, så blir seksualdriften din redusert. Sexlivet blir dårligere i forhold til mengden rusmidler du bruker over tid. Og det har fått øye i forhold til hvor ofte og forhold til mengde. Det ganske alvorlig. Og når folk sier til meg, ja, men Beate, jeg må bruke enda mer for å få reisning, eller jeg må bruke enda mer for å holde ut lenger, jeg må bruke enda mer for å klare liksom å prestere. Ja, og til slutt så går ikke det lenger heller, og da blir det et utrolig stort savn, og mange tenker at hva det som skjer? Rusmidler ødelegger seksualdriften på sikt. For eksempel stimulerende stoffer som amfetamin, kokain og ecstasy vil nok større grad til å begynne med øke sekslysten enn for eksempel cannabis og heroin og andre dempende stoffer. Men alkohol da, det jo sånn at det jo litt sånn varierende grad om du tar også. For eksempel tar du et glass eller to da, en lørdagskveld eller og kjenner du litt sliten, så kanskje kjenner du at du blir litt sånn glad og litt lyst, og får du kanskje til å ha lyst til å kose deg litt, eller kanskje miste litt av genansen din. Eller. Men for eksempel, hvis du drikker moderat store mengder, så tipper du over det også. For det første så er det for mange menn, de kan få reisningen og få ikke utløsning, for eksempel. Og du kan gjøre ting du kommer til å angre på. En ting er at du har sex uten at du bruker prevensjon, eller at for en uønsket graviditet, det egentlig det minste, tenker jeg. Men du kan også og faktisk gjøre et annet menneske vondt ved at du ikke har samtykkende sex, som gjør faktisk at det kan utløse en voldtekt, eller som jeg bruker å si, seksualisert vold. Vi vet dessverre det, at de fleste seksuelle overgrep, det skjer i beruset tilstand, eller veldig, veldig mange skjer i beruset tilstand. Så det ikke så lurt å bruke rusmidler når man har sex. Og så tenkte jeg litt, vi snakket litt om sex og tabuer og fordommer. Alle sammen har rett til seksualliv. Du hørte hva jeg sa, vi har seksualliv fra mors liv til vi går i graven. Og alle har vi rett til å ha en god seksuell helse, uansett funksjonsnivå vi har. Og her har jeg satt noen setninger som folk sier til meg. Ja, men Beate, personer med psykiske problemer eller rusmidler, rusutfordringer, de tenker vel ikke på sex og forelskelse. Selvfølgelig tenker de på sex og forelskelse. Altså det betyr jo ikke om du doper deg eller en psykisk sykdom at du er aseksuell. Og når jeg får jo
klienter fra både fra Tyrili og fra Borgestadklinikken og fra henvisninger fra leger og andre. Og veldig mange sier det, Beate, det er ingen som har spurt meg om min seksualitet. Jeg er liksom et ikke-person, og i hvert fall pasienten i psykiatrien også, som sliter og kanskje har en sånne kroniske utfordringer, eller har en diagnose som varer over tid. Så sier de at jeg blir aldri spurt, det er akkurat som er usynlig seksuelt. Et annet setning er som det eneste måte å oppnå nytelse på er samle eller onani. Du kan jo også ha det veldig godt både med berøring, intimitet, uten at du har samle eller onani. Og så det er vanskelig at parforhold med en kronisk syk, det kan det være. Det kan være vanskelig men det er utfordrende, men det går faktisk an. Og sånn her setningen synes jeg er så fantastisk. Det er sjelden at personer med funksjonsnedsettelse også er homofile eller trans. Altså, vi har så mye rare tabu og fordommer om seksualitet og seksuell helse. Men hva i forhold til seksuell lyst da? Hva avgjøres da? Når du sier det, du er ikke bare samlet i orgasme. Hva er den seksuelle lysten da? Vi har noe som heter sosiobiologiske faktorer, for eksempel kjønn. Det er jo en myte at unge menn for eksempel har lyst hele tiden, bare de ser en naken kropp, eller en naken kvinne, eller en naken partner, så vil de ha sex hele tiden. I dag så har vi barn og unge ser veldig mye porno. De begynner å se porno når de er 8 år, når de får mobilen sin, klikker på Barbie og Ken, og det kommer opp porno. I Norge er vi på pornotoppen, faktisk, i forhold til barn. Og veldig mange barn har sett porno fra de er 8 år, eller 10-11 år. Og jeg er ikke sånn at jeg er ikke sånn ned med porno, men jeg er så fortvilt over at unger skal lære seksualitet av porno, for porno og fantasi ikke virkelighet. Så, og jeg ser også, jeg har jo veldig mange unge menn som kommer, og kvinner som kommer til meg på sykehuset og skal hjelpe, for de får ikke til seksualiteten sin. For eksempel så unge jenter som sier, men Beate, jeg blir ikke kåt når jeg ser en penis. Nei, det er ingen som blir kåt når jeg ser en penis, altså det er jo ikke sånn det fungerer. Eller unge menn som ikke klarer å ha sex med en vanlig jente, for de har sett så mye porno. Så vi får en annen inngang til seksualiteten. Og prestasjonen også blir større, prestasjonsangsten blir større. Så veldig mange unge menn de bruker noe som heter PDE5-hemmere, som Cialis og Viagra, for å få til å ha samleie, og det trenger de jo ikke. Men seksualiteten sitter i hodet, ikke mellom beina, men prestasjonsangsten blir så stor, så klarer du ikke. Det gjør også veldig, veldig mange som sliter med rus og psykiatri. De er så redde for ikke prestere, og det er derfor også de bruker alkohol og narkotiske stoffer, og når ikke klarer det mer, så begynner jeg å prøve å bruke dem også illegalt, de her medisinene som gjør at du får reisning. Men så er det bare sånn at de midlene du bruker for reisning, da må du ha lyst, seksuell lyst. Og hvis du har lyst på partneren din, så virker de ikke, og da tror du det er enda noe feil med det. Så det er så mye vi skal snakke om. Alder også påvirker seksualiteten, men i dag så er det faktisk de som har mest sex, det er jo faktisk over 60 pluss, en gruppe som økende. De som minst er jo småbarnsforeldre, og det at de som ikke er i forhold, for eksempel at de sier det at single har mest seksualitet, nei, folk i parforhold har mest seksualitet faktisk. Somatisk sykdom avgjør seksualiteten, hjertekar, diabetes, kreft, ja, alle typer somatiske sykdommer selvfølgelig kan påvirke seksualiteten i en viss grad. Hormonelle forstyrrelser, graviditet, menopause, altså overgangsalder både for kvinner og menn, mange ting sånn. Bivirkende medisiner ikke minst. For eksempel mange medisiner gjør at du kan få reisning og ikke utløsning, eller at seksualdriften din blir veldig lav eller borte. Så da er det viktig å snakke med fastlegen sin hvis den har brukt medisiner for å se om den kan bytte ut noen ting hvis noen av medisinene er sexdempende. Alkohol og narkotiske stoffer, som jeg sier, det virker jo en viss grad, og hvis den brukt over tid, så slutter også seksualdriften bli veldig redusert.
så har du nedsatt selvfølelse og selvbilde. Og veldig mange av dem jeg snakker med, de føler seg ikke verdt nok til å elske, eller tør ikke å ta initiativ til sex, fordi at de føler seg ikke bra nok. For eksempel hvis du har utfordringer med psykiatri da, og sliter psykisk, eller har noen rusutfordringer, så er du redd for å ta initiativ, for du føler at du ikke er bra nok, du er ikke verdt å elske. Mange som sier. Det var utsatt for seksuelle overgrep. Jeg jobber mye med seksuelle overgrep. Og her er det også mange som havner i et miljø som er kanskje i forhold til rus. Fordi at du begynner kanskje å ruse deg for å fortrenge og glemme smerten du har vært utsatt for i forhold til overgrep. Mange av de kvinner jeg snakker med, også menn. Og så kjøper du stoffer, rusmidler i bytte med seksualitet. Så du fortsetter på en måte i samme løypa. Seksualiteten i rusmiljøet er veldig hard seksualitet. Og det er nok som ikke vi tenker på heller, fordi at den seksualiteten på grunn av at du bruker med rusmidler, så varer det ofte kjempelang tid. Et vanlig samleie er bare 3-5 minutter. Og det er ikke som du ser på porno, det er 20-30-45 minutter. De guttene, damene der, de har jo matpausa imellom, og de hviler seg, og de blir pudret. Og, så det som jeg sier, den fantasien, et vanlig samleie er bare 3-5 minutter. Men har du for eksempel tatt amfetamin, da, eller ecstasy, så kan du holde på kjempelenge, kanskje timesvis, uten å få utløsning, bare holde på. Og seksualiteten ofte er litt hard, og kan være også ganske grov. Veldig mange av de kvinnene vet ikke heller at de har vært utsatt for overgrep, at dette er overgrep, fordi at det er en del av det å være i det miljøet. Sammen med psykiske lidelser, altså det å ha vært utsatt for overgrep, kan, er også en del som får, at du får for eksempel PTSD, du kan få slite psykisk etterkant, som gjør at seksualiteten blir kjempevanskelig. Og det er vanskelig å møte partneren din, det er vanskelig å ha sex, og den skammen og skylden som sitter for at du klarer eller får det til på noen slags mulig vis. Da. Det var annerledes, det kan være vanskelig, med dårlig samvittighet. Og så er det relasjonelle faktorer, altså det er kommunikasjon. Det vi vet er at de parene som har best seksualitet, de er gode venner og de snakker godt sammen. Så det er viktig å snakke sammen med hva man liker og ikke liker, hva som er godt og ikke godt. Og hvor godt du har det i forholdet ditt. Har du et forhold som du trives med, har det godt i, så er jo seksualiteten, det som jeg sier, seksualitet er jo lystbetont. Altså det er noe, det er et overskuddsfenomen. Og så er det faktisk noe som tilfredsstilles med arbeidsfordeling hjemme også. Og det er sånn, og det tenker jeg rett og slett fordi at hvis den tar halvt om halvt da, så blir du ikke så sliten. Og selvfølgelig så gjør det til at du har mer overskudd. Seksuell funksjon rammes jo forskjellig hos de forskjellige personene. Men veldig mange som sier det når seksualiteten blir et problem i forhold til at du har vært utsatt kanskje for overgrep, eller at du har ruset over tid, eller at ting er vanskelig, så er det en følelse av et stort tap. Et sånn tap i forhold til sex, du føler at du føler ikke det helt, og du savner det ofte også, for du er redd for tap av kjærlighet, og blir med kanskje på ting også, hvis partneren din vil eller andre vil, for du er redd at han skal gå fra deg, eller hun skal gå fra deg, eller han, den type partner du har, hvis ikke du klarer å ha sex. Mange sier det er veldig utfordrende, som jobber, strever med å bli rusfri, og er kanskje på institusjon, og kommer selv videre, og jobber med rusen, og så liksom, nå skal du ha bestemt seg for å klare det her, og så blir seksualitet utfordrende, utrolig utfordrende. Veldig problem med ereksjon og reisning, for du har ikke de midlene som du tar, som gir deg den reisningen og lystopplevelsen.
mange føler at de ikke klarer å holde ut over tid, som faktisk ikke du skal. Så det der tenker jeg at det er så viktig med ordentlig informasjon, at det samlet var 3-5 minutter. Og ereksjonen din skal ikke være hard hele tiden, fordi at i penis også, så er det 3 svamplegemer, og det byttes også blodet. Blodet sirkulerer jo i penis også, så det blir ofte litt hardere og mykere under et samleie. Når mange menn opplever at penis blir litt sånn mykere, så får de også ereksjonsutfordringer, og så tenker de, å, de mister ereksjonen, og så slapper de veldig av. Det er mange som sier at de klarer ikke å ha sex, og de er redde for sex, og de er redde for å prestere. Og en annen ting, som for noen år siden så kom det en nydelig jente til meg, og hun som ville jobbe med seksualiteten. Og der fikk jeg en veldig aha-opplevelse. For hun begynte med egen seksualiteten og begynte å onanere. Og det som er så viktig, vi snakker så lite om onani. Onani er helt fantastisk måte å bli kjent med egen kropp på. Det er sunt, det er godt, det er helsemessig store gevinster, du øker immunforsvaret ditt, du synker blodtrykket. Det kunne jeg snakket med en hel dag om hvor viktig onanien er. Men vi skammer oss å snakke om onani. Men onani og bli kjent i egen kropp er også fantastisk lurt før møte med parseksualiteten. Så kom det en nydelig jente da, som har vært ute. Det har både slitt med både psykisk utfordring og rus over tid, og nå det å komme seg og være klar for livet igjen. Og så hadde hun lyst til å prøve seg og jobbe tilbake seksualiteten. Hun klarte å få orgasme og fikk helt panikk. Fordi at når hun fikk orgasme, så kjente hun på russuget. Og det er ikke så rart når det sitter i samme senter i hjernen. Og da måtte vi jobbe med det at hun faktisk, du klarer å skille det her, at det, altså, du får det er lykkehormonet dopamin også av sex, samme som rusmidler. Så det var en periode hun måtte virkelig stå i det her, men hun klarte det. Og hun klarte å erobre tilbake seksualiteten sin. Og så skulle hun ut og få seg en partner. Så fant hun seg en nydelig mann, og han var veldig flott, og så skulle de ha sex. Og så, en annen vi tenker å snakke om, det er seksuelle tenningsmønster. Fordi at vi er forskjellige hva vi liker. Noen liker sånn myk, deilig, romantisk sex. Noen liker kanskje litt røffere, at den har det litt morsomt. Noen liker kanskje litt opp som BDSM, som er litt sånn, som har seksualitet. Vi kan variere på det. Hun fikk en kjæreste som var veldig så myk og forsiktig, og hun fikk ikke orgasme, og seksualiteten var helt forferdelig. Fordi hvis du har vært i et miljø, og kroppen din har vært utsatt for veldig sterk seksualitet og litt hard og røff seksualitet, så hun, til og med kroppen har jo minner. Og for hun så var det sånn at hun likte best når det var litt røffere sex. Og så måtte vi snakke om at det må du snakke med kjæresten din om. Det gikk ikke det paret her, men det fanns en ene igjen, og de fikk en god seksualitet, hvor også seksualiteten innsatt røffere. Det er noe som vi snakker veldig lite om, det er jo den der tenningsmønstrene. Fordi at mange som sliter med rus og psykiske utfordringer, de kan kjenne på, kanskje rus og forgrep, at de kan kjenne at de tenner litt sånn fantasimessig på litt røffere sex, andre ting, også at kroppen liker det. Det er helt normalt, og det er ikke noe å skamme seg for, og det er noe som vi bør snakke om, at seksuelle tenningsmønster er bare de som eier dem og som har dem som kan på en måte erkjenne og synes det er godt. Og det er ikke farlig. Negativ selvoppfattelse, at når seksualiteten blir borte, så føler du faktisk en stor del av det blir borte, og selvfølelsen kan bli veldig lav. Smerter. Hvis du har hatt smerter over tid, altså hvis du også har sex som kvinne da, hvor ikke du er fuktig nok i vagina. Vulva er hele området som kvinner er mellom beina, vagina er skjeden. Hvis ikke du er fuktig nok når du har sex, og det er tørt, så kan du få problemer med vaginisme og dyspareuni, altså smerter ved samleie. Derfor er det veldig viktig å snakke med klienter at det er viktig at du er fuktig som kvinne før du skal ha sex. Kroppen vår er helt fantastisk. Blir du seksuelt opphisset nok, så kommer det blod til siden i skjeden eller vaginaen, som lager eget faktisk glidemiddel, at du er fuktig. Og mange jenter har jo utflod, og da er du fuktig nok, men når du blir seksuelt opphisset og du lager det glidemiddelet, så skal det være mye mer fuktig.
Og det tror jeg ikke du lærer om på noen undervisning på skolen. Så, og, så det er så fantastisk, for det er jo laget som ikke skal få problemer. Så det er viktig å snakke om smerter. Har du fått smerte, så er det viktig å gå for hjelp hos noen som kan det for å bli bra igjen. Og så har du... Og har du smerte, så kan du bli redd for smerte også. Og hvis du har vært utsatt for litt tøff og røff seksualitet, også, som inneholder litt sånn fysisk vold, så er du kanskje redd for det. Mange blir veldig trøtt og manglende lyst. Seksuallysten kan bli borte, både med medisiner eller at sykdommen din seg selv, hvis du har en psykisk lidelse, så gjør at du blir veldig trøtt og sliten. Og lysten er borte. Erektil dysfunksjon, det betyr det at du kan ha som mann, ereksjon litt eller delvis. Masse hjelp å få. Mange er redde for at det svir, altså at det lukter, og ikke minst redde for smitte, hvis du er i et miljø hvor også smitten kan være høy. Så det er viktig å snakke om sånne ting. Så er det oss da, som helsepersonell. Og når jeg snakker med helsepersonell, så sier jeg, ja, skal folk ha sex? Hvorfor skal man ha sex? Eller folk som kanskje har hatt hjerteinfarkt, eller kommet seg fra en rushus, liksom kanskje har vært ned, liksom vært dopa og redd, nesten ikke overledd. Skal man være glad for å leve, eller skal man ha sex i den alderen? Eller hva med alle andre typer, ikke heterofilt, men alt med homofile, lesbiske, transepersoner og andre. Altså, vi må åpne opp både hodet vårt og hjertet vårt, for seksualiteten er så mangfoldig, og det er så stort. Og det jeg tenker det som er viktig, er at vi skal ikke være noen moralens voktere. Det har vi ikke noe rett til, og vi skal ikke det heller. Vi har ikke noe rett til å dømme noen på noe vis i forhold til seksualitet eller sexhendelsesmønster. Men hvorfor er det så vanskelig å snakke med pasienter og klienter om seksualitet? Når jeg reiser rundt og snakker med helsepersonell om det, så ser jeg det er tre ting som går igjen. Det er at han er redd for å trå ved klientens grenser. Han er redd for å gjøre noe feil. Altså han er redd for å trå ved egne grenser. Og så er han redd for ikke å håndtere samtalen. Det er de tre tingene som går igjen. Men hvorfor skal vi gjøre det likevel da? Jo, fordi at seksualitet er en veldig neglisjert område i helsetjenesten. Vet dere det? At det 5% av Norges befolkning trenger hjelp, profesjonell hjelp til seksualitet, altså hele tiden, 5% som kontinuerlig da. Og det er mye folk altså, 5% av Norges befolkning trenger det. Og som jeg sa, ut fra en strategiplan for seksuell helse, så sa jo klientene og brukerorganisasjonene og pasientene, altså vi blir bra nå, denne mangelen gjør at prosessene bør bli dårligere. Vi må ha noe å snakke med som seksualitet. Og så er det viktig å tørre å høre historiene. Og så er det behandlerens ansvar faktisk å signalisere at det er lov å snakke om det. Det er ikke pasientene som skal slippe å ta opp det, det er faktisk vi. Hva gjør vi da? Det er ikke alle som ønsker å snakke om sex eller oppleve som problem. Men det som er viktig er at vi snakker om seksualiteten som en ressurs og ikke et problem. Og det er jo et veldig sensitivt tema for veldig mange. Og så mange er det, og kanskje spesielt en gruppe med sånn psykisk helse og rusutfordringer, så er det nok mye med skam og tabu også. Og det er klart vi må jo spørre klienten også om hun ønsker å snakke om det. Og så er det lurt å generalisere også seksuelle problemer og spørre sånn, hva er det du erfarer. Men det er litt viktig å ha kunnskap om seksualitet og utvikling, og det har vi jo som egentlig alle sammen. Alle sammen kan jo litt om pubertet og hormoner og graviditet og fødsel og overgangsalder. Og hvordan vi utvikler oss, det har vi med oss. Og så er det veldig viktig å skille med egen andre sin seksualitet, at hvis jeg er heterofil, så skal ikke jeg begynne å misjonere at alle bør heterofile, alle bør gjøre sånn og sånn. Altså, det er viktig å skille på egen og andres seksualitet. Og ikke minst i forhold til faglige grenser og vite henvisningsmulighetene. Jeg snakker med pasienter og snakker med helsepersonell og andre som skal prøve seg da.
Og så ser jeg, hvordan skal vi gjøre det? Du kan bare spørre, du skal ta litt etterpå, hvordan er det med din seksualitet? Og så sier pasienten, ja, sånn eller sånn. Og så kan du, da går det så fint, han sier, vet du, det her kan ikke jeg så mye om, men hvis du vil, så kan jeg undersøke videre, eller henvise deg videre, eller jeg kan prøve å finne svar. Vet du, det er godt nok. Det er mer enn godt nok. Du skal ikke være noen seksolog, eller du skal ikke være, altså, det er bare det å spørre og tørre å prate. Begynn litt, la dem åpne seg. Det er utrolig hva de klarer å svare på, og de vil prøve å finne og lete etter. Folk er så glad, bare du spør. Og så er kunnskapen at det, til forskjellige former for seksualitet er lurt å veste, for eksempel at vi er både hundkjønn og hannkjønn og begge deler, og at i seksualitet, seksualitet, at du er homofil og heterofil og bifil og homofil og aseksuell og panfil. Jeg synes det er så vakkert når mange unge mennesker eller andre sier med panfil. Når du er panfil, så forelsker jeg person og ikke kjønn. Og så er det viktig å snakke, tverrfaglighet er viktig, snakke med andre om hvis noe du lurer på. Og så humor. Jeg bruker utrolig mye humor i når jeg snakker med folk. Og jeg snakker, jeg tøyer så tuller litt, ikke for å minimalisere, men for å ta bort litt brodden. Og jeg snakker litt om musefisa, og så forteller jeg litt vitsa, og så har vi det liksom, at vi rammer litt godt inn også, det er ikke farlig. Og humor kan være en fin måte å ta på tabuområder. Plisit-modellen, det er seksologenes Maslows-pyramide. Og jeg skal ikke snakke mye om det, men det er fire grader. Og permission, det kan alle dere gjøre. For det er bare å si, det å gi tillatelse til når du spør om seksualitet. For eksempel når du har en kartleggingssamtale, så spør du under naturlige funksjoner, hvordan sover du, hvordan spiser du, hvordan er din seksualitet. Og hvis pasienten sier da, det er fint, så skal ikke du etterspørre noe mer. For det du har gjort da, du har gitt tillatelse til. Og da plutselig, kanskje etter en 14 dager, 3 uker, så kommer du Beate, det du spurte meg om, vet du, så kommer det. En annen ting på permission er at, for eksempel, at hvis du har brosjyrer om forskjellige typer seksualitet, kanskje et pride-flagg, LHBT-flagg på venterommet, sånn som ser at her er et seksual positiv plass å komme, det å gi til permission. Det er sånne små ting som er viktig. Limited information kan dere også gjøre masse. Det er for det er helt vanlig å fortelle at du får sædavgang om natta, menstruasjon, menstruasjonssmerter, samleie, sånne små ting som er fint. Også sånne spesielle råd og intensiv terapi. Det er jo, det henviser videre, eksempel til fysioterapeut for smerter, parterapi for parproblemer, seksolog for seksologiske problemer, og så videre. Men permission, altså to nederste, det klarer dere fint. Jeg lover det, det er bare å prøve seg. Tilnærming, som jeg sier, en kartlagingssamtale, kan du spørre om seksualitet, også under anatomi og fysiologi, i forhold til hvis det er noe sånn, i forhold til kroppen. Og så motivasjon også. Hva er motivasjonen din, for eksempel, for å jobbe med seksualiteten din? Det er også lurt å snakke kanskje med klienten og en partner. Jeg jobber jo veldig mye med par også. For ofte når en sliter, så sliter jo også par, ikke sant? Så det å få snakke med paret. Medisinkorrigering er veldig viktig i forhold til at hvis folk sliter seksuelt, og han bruker medisiner, så er det lurt å gå og se på medisinene. Og så går det an å rekvirere seksualtekniske hjelpemidler. Skjer dere skrev seksualtekniske hjelpemidler? Fordi at hvis du sliter seksuelt, så gå og kjøp deg seksleketøy. Min jobb som spesialist i seksualsrådgivning er ikke å piffe opp sekslivet til friske mennesker. Jeg hjelper folk som har utfordringer seksuelt. Og i forhold til seksualtekniske hjelpemidler, så er det faktisk det mange ting du skal bruke for å få tilbake både lyst og glede, og så kanskje også reaksjons tilbake. Henvise til seksolog, fysioterapeut, psykomotorfysioterapeut, psykolog, og så videre, kan dere etterpå også. Jeg har tatt noen sånne
fort noen medisinske hjelpemidler som vi skal se på helt på slutten her. Også fordi at du også ser på det og kjenner det, for mange synes det så flaut. Men for eksempel her ser du noe Viagra, Cialis eller Levitra, som er det som jeg sier der for at menn skal ta for å få reisning da. Sliter du psykisk eller har hatt rusutfordringer og sluttet med rus, så kan det være fint også en periode å bruke disse midlene til du blir trygg nok til å kanskje på sikt kutte ut det. Jeg bruker til å aldri ikke bruke Viagra. Viagra varer så kort. Det, altså, det tar en time før det virker, og så altså, har du fått med deg kjæresten hjem, eller fått med, så må vi liksom vente halvtime, time til det virker, og så virker det kort tid, så får du kanskje besøk, og så ramler ned penisen. Det er mye bedre å ta Cialis som varer 36 timer. Du har ikke reisning 36 timer, men det virker når du har lyst. Så du får med den spontaniteten din tilbake. Så ser dere at jeg har satt en sånn sprøyte her, for de da, som ikke klarer å få reisning, så har vi også hjelpemidler ved at du setter inn et stoff i penis, eller som en liten sprøyte, som gjør at penis blir stor. Kavajek, det er faktisk det der pornoguttene ofte bruker for å ha reisning over tid. Også har du den isogel, hvor du fører en gelen ned i penishodet, og masserer den gelen godt ned, og den virker over tid. Vakuumpumpe er også et veldig fint, det er i forhold til en penis som ikke er brukt på veldig lang tid, så bruker jeg å si det at den bør brukes hver dag, nesten samtidig med tennene, for å få blod til svamplegemene, og sånn penis får masse energi og blod, sånn at den får liksom brukt seg. Det ene er håndpumpe, jeg anbefaler ikke håndpumpe. Jeg synes det er litt uverdig. Det ser ut som noen som bør blåse opp en madrass på stranda, og mange synes det er ekkelt også. Men det andre, men som går på batterier, tenker jeg er et flott alternativ. Penisringer er jo det også forsterker ereksjon. Hvis du først har fått ereksjon, og får den penisringen nederst på peniskaftet, så kan penisen din stå lengre tid, men skal det stå mer inn. 20 minutter, så er det forskjellige ting. Litt analplug også, for menn har jo prostatakjertelen sin, som kan gi glede der. Forskjellige vibratorer for kvinner, som også er fordi at veldig mange kvinner som har vært utsatt for seksualisert vold, eller har vært i et miljø som har vært utfordrende seksuelt, de har ikke noen forhold til sin egen kropp, og ikke sin egen vulva. Når jeg snakker om vulva, så er vulva noe som, det er ikke noe egen ting. Og det jeg ofte begynner å si, for å bli kjent med din egen vulva, så er det faktisk når du dusjer deg, og holder litt på vulvaen din, ikke for noe seksuelt, men for å bli litt kjent, men bare kjenne tyngden på den. Etter hvert så går det å kjøpe seg kanskje en liten vibrator, eller du kan få det, som man sier, gjennom rekvisisjon. Og da er det lurt faktisk kanskje å legge vibratoren først utenpå tøyet, og når det er trykk, utenpå trusa til slutt da, på klitoris, for å kjenne på det her. Her har vi noe som heter womanizer, som faktisk har orgasmegaranti, som kanskje ikke ser ut mange av de vibratorene har jo mer som en penis, og hvis det er veldig vanskelig, så har denne womanizeren mer en slags sugeeffekt, som også kan gi glede. Så finnes det midler, sant, si, fra, hvis du, som jeg sier, du må være fuktig, og det her du har kokosa, da, som et veldig fint middel, som bare kjøper matbutikken, som kokosfett du kan bruke, som ikke er farlig. Du har forskjellige geler. Altså, det er mange ting, men det er viktig å gå til å få hjelp. Alle de midlene her får godkjennelse av fastlege, urolog, neurolog, gynekologer. Og hjelpemiddelskjemaet her er skrevet også hvor du finner det. Og så håper jeg skremt opp og sier, men Beate, jeg klarer ikke når jeg hører på det her. Og jo da, å jobbe med seksualitet i behandling, det er både utfordrende og givende, og så er det så nødvendig å tenke at du er mer enn flink nok, du som hører på det her. Men du må bare tørre. Og som jeg sier, begynn forsiktig når du spør. Og så spør, hvordan er det med seksualiteten din? Eller hvordan er det med din seksuelle helse? Og når pasienten svarer, og så svar så godt du kan, og du går inn og sier, vet du, jeg er ikke så kjent med dette her, jeg vet ikke så mye, men jeg skal prøve, jeg er ikke så vant til å snakke om det jeg heller, men jeg kan godt prøve å finne ut hva du her du spør meg om. Da gjør du en kjempejobb, hvis du starter der.
skulle ønske jeg hadde snakket med dere I 14 dager. Det jo bare en liten bit, og hvis dere måtte filmsnutter og sånn. Men det vil tenke jeg å si, det her klarer du. Og lykke til, og tusen takk for oppmerksomheten.